Fåglas. Henrik Kristiansand vant den øvelsen sist år i Kristiansand, 7.38.58. Det var Truls Vigdell som gikk under 8 minutter grensen sammen med Eivind Bjelland. Bjelland den gang fra Haugesund og Madla. Og Henrik Kristiansand har jo den norske senior- og juniorrekorden. De er identisk. Det er 7.36.06. Henrik er i treningsforberedelse. Har vært på to høydeleirer allerede denne sesongen. Kommer fra et treningsopphold også nede fra Tenerife her i vinterferien. Har gjort gode treningsresultater. Har vist fin utvikling, både rent teknisk og utholdenhetsmessig. Så det lover bra. Her åpner han på 56-8. Vigdell 58-2. Bjelland 58-4. Samuelsen også med på 58-tallet. Det samme Christian Olausen. Så her er det jevnt på Henrik Kristiansen. Han åpner mer forsiktig nå her, sikkert fornuftig. Han er jo ikke toppet til NM her, Henrik Kristiansen. Det er jo først og fremst EM i London som blir hans store test. Han har jo verdensklassenivå på 1500 meter fri, som er en OL-øvelse. Dette er ingen OL-øvelse, det vet vi alle sammen. Og det er Henrik, og så er det veldig jevnt og spennende i forhold til andre- og tredjeplassen. Vi må tørre å si at Henrik er storfavoritt til å ta gullet på den øvelsen som han også gjorde siste år. 200 meters passering, 1.56.60, og dermed har han siste 100 der på 59.7. Det er uhyre jevnt bak Henrik. Vi skal nok ikke forvente noe rekord av Henrik i den treningstilstanden som han befinner seg i på nåværende tidspunkt. Dette er selvsagt også en glimrende test på formutviklingen. Han åpner i hvert fall forsiktig, og det er veldig smart når man er i en hard og tung treningsperiode. Så vil det være usmart å trekke på seg alt for mye melkesyre i starten av løpet. Det er for så vidt usmart uansett hvilken treningstilstand man befinner seg i. Når det gjenstår 600 meter er det veldig kjedelig å ha et høyt melkesyrenivå. Henrik danser, holder linjen. Bra høy albu, god timing. Når han avslutter armtaket så kommer kicket. Passerer 300 meter, 2.56.59.9. Og så er det Madla-guttene Bjelland Vigdell. Side om side på 3.01. Og Eivind har 1.01.3, mens Truls har 1.01.4. Tim Samuelsen er også godt med der. Det er tre Madla-gutter bak Henrik Kristiansen i denne finalen. Når vi straks nærmer oss halvveispassering. Vi passerer 350 i dette øyeblikk. Jeg vil ikke være overrasket om Henrik går en negativ splitt, det vil si siste halvdel av løpet hurtigere enn første. Men det er uhyre spennende i kampen om sølv- og bronsmedaljen i løpet her. De skal øke hastigheten sin bra hvis de skal ned på de tidene de gjorde i Kristiansand. Truls Vigdell altså 7.57.88, Eivind Bjelland 7.59.18. Tim Samuelsen, Madla, hadde 8.17. Han ligger veldig bra an til å forbedre den tiden her i år. Tim som foreløpig har fjerdeplassen når vi passerer halvveis. Henrik 3.56.77 og splitter 0.02. Henrik som litt senere i dag skal ut og svømme 200 meter medley-finale. Spennende om han holder litt igjen her på denne 800 for oss å være med i kampen om topplasseringen på 200 meter medley. En øvelse vi skal se om ca. 30 minutters tid. Og det er jevnt. Det er Bjelland på andre. Samuelsen svømmer seg opp nå på tredje. Truls Vigdell på fjerde. Tre Madla-gutter, det skiller bare tre tideler mellom de. Ingenting er avgjort i kampen om sølv og bronsen.
Gullkampen er avgjort. Det skal nesten skje en arbeidsulykke hvis ikke Henrik skal forsvare titelen sin her. Men det virker som han er inne i en god treningsfart her. 0-0-8, det er det han ligger og kjører når han kjører i 3 i fireserier på langbane. Det er kanskje litt overraskende at han ligger godt over minuttet per 100 meter. Og vi må konsentrere oss. Bane 2, Eivind Bjelland. 4 og 5, Vigdel Samuelsen. At det ser ut til temmelig klart og tydelig at vi skal få en 2 medaljer til Madla her. Det er jo litt synd at Erik Aasland Giskehaug, som dessverre ikke deltar på denne øvelsen, som også har gjort god treningsinnsats siste tiden for Madla, dessverre ikke med på grunn av sykdom. Håper at han straks kommer på bena igjen. 600 meters passering. Og Henrik 5.58, de ligger altså an til å få en slutt i omkring 7.55, hvis han avslutter den siste 100 på 57.58-tallet. Og det er cruising speed for Henrik Kristiansen. Har ikke en høy laktatmengde i muskulaturen nå, det vil i hvert fall overraske mange hvis det er tilfellet. Da han mistet formen på flyturen fra Oslo til Stavanger, og det har han helt sikkert ikke gjort. Bjelland er nå på en klar andreplass. Samuelsen Vigdel slåss om tredjeplassen. Simen Vik Sandnes var hurtigst i forsøk i dag tidlig, med 8.23.63 på øvelsen. Det er 700 passering, det er 100 meter igjen. Bjelland er på vei til sølvmedalje. Han tok bronse på den øvelsen sist år. Har tatt valget, flyttet fra Haugesund og flyttet her til Stavanger og Madla for å få matching i treningen, for å øke kvaliteten. Virker som det har vært en god investering. Bjelland øker og trekker bra på her, har krefter igjen og nærmer seg faktisk Henrik Kristiansen, Eivind Bjelland. Bjelland som har lagt hjemme i Stavanger og trent. Vigdel har vært med i landslaget. Det er Henrik Kristiansen, og vi får en tid straks under 8 minutter. Det var 7.38.5 siste år. Bjelland, som hadde 7.59, han skal avslutte sterkt for å komme ned på den tiden. Det klarer han ikke. Han blir Henrik Kristiansen forsvarer titel sin 7.58.88. Bjelland Madla Sølle, 8.01.09. Gullsvigdel, 8.05.80, tar bronsen og fjerdeplassen til Madla-gutten Tim Samuelsen, 8.06.87. Så er det Kristian Olausen Sortland, som i heatet her kommer inn på 8.22.30. Dermed er han straks foran Simen Vik, som var hurtigst i forsøk.